den første konkurransen her på Torpet. Dette her en kunnskapskonkurranse som går ut på å identifisere tre ulike gjenstander. Og de gjenstandene de er relevante i forhold til fauna, gårdsdrift eller tidsperioden rundt 1990. Er reglene forstått? Det er det. Ja, jeg veldig spent på hva som ligger i det skrinet. Men jeg skal få lov å være her, eller om jeg må reise. Da setter vi i gang. Fra hvilket tre dette bladet? I eske nummer 1 så det et blad, og hva vet jeg? Jeg mener det kunne være hva som helst. Jeg vet ikke om Aune vet hva det er for noe. Jeg tenker bare, er det mulig å vite hva det er for noe? Når Karina tar opp blad, så kommer hele barndommen tilbake med Rognberg 3 på Nordenga og gode minner, så den satt. Da kan vi få se på tavlene deres. Det riktige svaret er Rogn, så det blir ett poeng til deg, Aune. Oi, dette er jo nesten til å tro. Her ligger jeg foran. Wow. Dere er klar for andre spørsmål? Ja. Hva kalles denne type sag? Hva vet jeg om en sag? Jeg mener, det er motorsag og en sag. Jeg vet jo ikke at de har forskjellige navn. Når sagen kommer, så tenker jeg på bestepappa. For bestepappa hadde jo en sånn sag og mange andre sager. Da tenker jeg noen bare ikke skuffer bestepappa. Da kan vi få se svaret. Dere har vitt. Vetekle og stikksag. Det riktige svaret er svanssag. Så det blir dessverre ikke poeng til noen av dere. Han kan også ha brukt andre navn på det, og han kan også ha brukt det navnet. Men jeg skrev det jeg husket. Stillingen er fortsatt 1-0 til Aune. Spørsmål 3 kan avgjøre det hele. Hva er dette? Jeg var veldig spent. Jeg var sikker på når hun så kort på glasset, at hun visste hva det var. Jeg har sett disse grynene før, men jeg husker ikke hva det hette, om det var byggryn eller havregryn. Jeg spiser gryn. Da kan dere se ut tavlene. Aune, risengryn ble feil. Donna? Havregryn. Det er også feil. Riktig svar, det er byggryn. Jeg visste det. Å, herlig fred. Det betyr at Aune, du skal bli en uke til på Torpet. Tusen takk. Gratulerer. Ja. Jeg er veldig takknemlig for at det gikk min vei, og det var Rognberg 3 som reddet meg. Som jeg kjente så godt fra barndommen. Det var hyggelig.